her ser jeg ut med altså disse bordene på denne her server her. Det er jo litt, dette skal ikke brukes da, men det er sånn som de ser ut. Det er ikke noen som, det får du sikkert sett en annen dag når du kommer og skal ta bøye dem på. Så ser du om hvordan et bord ser ut, for det er ikke som en vanlig bord. Det er en veldig fasong. Det blir nødt til å bli. Og hvis ikke det er helt spesielt svære gode bord med fasong i alt mulig, så vil du ikke kunne få til å bygge en bord. Så det er ikke noe sånn, det er ikke noe du kjøper på byggmarker de der bordene. Vi har brudd i Østerrike, men det er jo noen svære noe, så er det frytt og låt i midten, så det ser ut. Så er det et som er sånn helt sånn veldig fint, kan du si det, så de skal se ut. Det er mange flotte gode, men det er litt sånn forskjellig. Men du må pille ut og altså, finne ut hva for noen du skal bruke. På de forskjellige plassene. Så her er det sånn lerk som ligger. Hun har vokst i Østerrike, i Skåne i Sverige. Og så er det eiga forskjellige dimensjoner. Og det er jo litt sånn, der ligger litt igjen av denne atterstevnen. Men de ser sånn ut, de planker som blir brukt til stevner. Så det tjukter godt. Og så er det litt spant, og der vil vi gjerne ha noe med litt forskjellig med fasong i, og at ikke de er rett. Men det er veldig sjeldent vi bruker noe som er rett. Det bruker bare kjølene. Ellers skal det være med litt bøy på alle veier. Så er det vannsamvans, den bruker vi jo veldig mye å skjere, den svinger vi vei på kryss og tvers. Der kjører vi rett frem, en A-retter, og en tykkelseshøvl, og det var en lopesav. Og så fyrer vi jo på kjelen der på. Her er vann på den, og så fyrer vi her. Det er enda glød inni her. I Frøystad. Men nå er det ikke steam. Men så går den steamen inn i den. Vannet her. Og helt der. Det er så vidt du kan se dere. Men der er... Ja. Det er sånn 50-60 grader inne nå. Så bordene blir lagt inn der, og så blir de varme og gode, og så kan de bøyes. Samme med spante for eksempel, de bøyer vi også av en rett med deg. Sånn som den. Og så bøyer vi de rundt, og så over denne her benken her. Og så blir det et spant. Der er jo lister for eksempel også, du kan bøye, ikke sant? Det var jo vanlig. Det er bare sånn en fenderliste som er bøyd fra moroskjøl. Så kunne du jo... Sånn ble det når du har fått bøyen. Og sånn ser det spant ut som er bøyd. Det er jo faktisk mest 90 grader. Men steam kan gjøre utrolig... ja. Det blir mykt og godt, og det brekker ikke. Så det er... Og sånn de lar til ski før. Båden er da jo sånn det springer, men altså, det skal på sånn båd. Altså, båden skal på den måten. Hvis du kan tenke deg det. Men båden har jo motsatt fasong. Så når noen skal hjelpe oss med å holde, hvis de skal det, så snurrer de alltid rundt sånn. Men sånn er det ikke. Det er jo dette tullete båd, for det er jo både bark, og det skal ikke brukes til noe. Men det er ikke naturlig å skjønne at det bordet skal på når båten er der springer den ene veien, som en sånn en gyngestolmeier, og så skal bordet på motsatt vei. Det ser litt teit ut der, men du ser det bordet der, nå er det ganske mye fasong med, og sånn skal det stå.
Det er jo som... sånn skal det på. Ja, det er jo mye rigg. Det er jo bare for at de klemmene skal ha noe å henge på. Så det ser jo litt sånn... litt bøst ut. Det er just en kort prosess bare. Er du fornøyd med det? Det er forskjellig. Det vil flytte seg alltid på seg. Det må passe til hele tiden. Det skal passe både på innersiden og på yttersiden. Det var en ting. Jeg tror vi får henge det opp. Nå setter du det på bare så får du det. Nå må jeg bare sette det på og så se, for nå må jeg ha det av igjen. Og så ser dere som ikke er helt fornøyd. Nå er det liten. Litt her og litt der som jeg må ta. Du hadde sikkert vært fornøyd med det sånn, men det er nyttig her. Vi må ha litt her. Sånn, så er det greit, og så må vi hogge, jeg tror vi godtar det. Da nærmer vi oss. Vi har det. Hele, du kan se der, det er jo kanten er høvlet for at båten skal bøye seg utover. Og den forandrer seg jo hele veien, den der. Det er veldig for en fløykant. Så den må jeg høvle bittegrann til på det. For at den skal være, vantet her. Nå ser du den streken som går hele veien. Som er overlappinger på. Så er det greit. Det er ganske så bra, men det er litt for langt etterover.
Kan du se det at det er ganske sånn tålig, passer tenner hele veien der. Men så er det det skal ned. Det kommer litt for langt bakover. Så det er greit. Men nå er det sånn, sånn at vi kan være bekjente da. Vann er tynt. Men jeg tror vi kan godta det, altså. Får du fremover en 4-5 mm, så passer det. Da kan vi gå i gang med klinkinga. Det kan du ta. Det bråker sånn, altså. Da vil du bygge her i haugen når vi begynner å banke. Ja. Har du noe? Det er ikke noe tegninger og noe huskelagt? Ja. Nei, vi har ikke. Det er ikke rar forstand vi har, men såpass er det at vi husker litt sånn i gang med det. Så det er det går på. Det er ikke noe, vi har ikke noe maler. Det er ingenting. Alt blir lavt etter hvert. Ja da. Så får vi se. Det blir jo litt spennende, så om du kjenner den igjen neste gang. Men ellers så regner jeg med at det ikke er så lenge til før du er der igjen med den linsa di, så. Så skal vi nok se.